Christian Michelsen var skipsrederen og politikeren som var statsminister og ledet Norge ut av unionen fra Sverige på et fredelig vis. En utrolig spennende historie i seg selv. I dag har jeg lyst til å fortelle historien om avdukingen av statuen for Christian Michelsen som ble gjort i 1938. Den historien er veldig spennende, for den handler om en av byens største begivenheter. 17. mai-feiringen på, egentlig fra første verdenskrig og til langt ut på 30-tallet, var på mange måter preget av det vi vil kalle en polarisering i samfunnet. Arbeiderne de gikk i 1. mai-tog og sluttet i mindre grad opp om 17. mai-toget. Og 17. mai-toget det var borgerskapets store tog. Denne polariseringen ga jo så mange utslag. Der gikk jo også egne 17. mai-tog for arbeiderne. Og i Oslo så ble det såpass radikalt at der gikk det også et eget barnetog et år. Men resten av kvelden, sånn som jeg har forstått det, så var man jo kanskje mer eller mindre i sammen. Men det var ikke 17. mai som var den store dagen, slik som det hadde vært tidligere, så var et samlepunkt. Dette endrer seg når vi kommer utover på, etter 1935. Etter valget i 1935 kommer Arbeiderpartiet til makten. Det som skjer da er at i større og større grad blir Arbeiderpartiet en del av, hva skal vi kalle det, establishment. De revolusjonære innslagene forsvinner mer og mer. Det som skjer da, at i 1937 så deltar faktisk arbeiderbevegelsen i 17. mai-feiringen i Oslo. Og i 1938 så vil man da ha denne store 17. mai-feiringen i Bergen. Man vil da avduke statuen av Christian Michelsen. Og dette skal på mange måter bli en samlende feiring som hele landet står sammen om. Avdukingen av en statue av Christian Michelsen skulle skje med alle landets statsmakter til stede. En stor folkemasse var samlet på Skoltekunstkaien for å ta imot det nye bergenske skipet MS Vega, som hadde med seg Stortinget og regjeringen til Bergen. Da Vega seilte inn fjorden, ble den møtt av en armada med hundrevis av småbåter. Salutter lød fra skipet og ble besvart fra land. Hornmusikken strømmet fra de møtende skipene, mens det majestetiske skipet ble trygt loset til kai. Folkemassene som deltok i dette arrangementet denne 17. mai var enorme. På kaien var det møtt frem tusenvis av bergensere, og et stort folketog fulgte prominensene innover fra Håkonshalen til Festplassen. Prosesjonen som i 11-tiden ankom Festplassen var den største som noen gang hadde vært i Bergen. Over 20 000 deltakere var det i folketoget. Og toget og innmarsjen til Festplassen tok nesten 2 timer. Under hele innmarsjen så sto kong Håkon rak i ryggen som alltid på kongetribunen. Og her ble han hyllet og hilste alle de som passerte. Kongen hadde selskap av en stor mengde nasjonale, og lokale digniteter, med regjeringen, statsminister Johan Nygaardsvold og stortingspresident Karl Joachim Hambro i spissen. Det var svart av tilskuere, skriver avisen etterpå, både nede på bakken og på takene, på de omkringliggende husene der publikum begynte å finne sine plasser, og aulet av folk. Avisene anslo i ettertid at det var nærmere 50 000 som var møtt frem på og omkring Festplassen for å feire dagen med kongen og Stortinget og regjeringen. Begivenheten ble i tillegg overført til resten av landet gjennom radioen. Sannsynligvis en av de første direkte overføringene av begivenheter knyttet til 17. mai. Dagens festtaler var stortingspresident Hambro, som snakket om 17. mais betydning og oppfordret til nasjonalt samhold som i 1814. Han forteller: «Det den enkelte spurte om den gang var ikke «Hva kan staten gjøre for meg?», men det var «Hva kan jeg yte staten?». Det høres nesten ut som John F. Kennedy når du hører det, spør du meg. Og i den ånd ble folket fritt
og grunnloven skrevet, fortsatte han. Han trakk trådene tilbake til 1814 og 1905 og påpekte at hvis de folkevalgte ikke kunne strekke hverandre hånden tvers over alt som skiller, og på ny slutte broderkjeden fra 1814, da har vi ingen rett til å hylle fedrene fra Eidsvoll. Hambros tale må ses i lys av det splittede samfunnet som var i Norge i mellomkrigstiden. Det er vanskelig for oss i dag å forestille oss egentlig hvordan samfunnet var, men vi snakker jo om store sosiale motsetninger. Det at arbeiderne og borgerskapet atter en gang samlet seg om 17. mai-feiringen, og at det igjen ble landets store festdag, det var sikkert også mye av bakgrunnen for og innholdet i Hambros tale. Senere så kom Håkon og foretok den offisielle avdukningen av statuen, og benyttet dessuten anledningen til å fortelle om sitt vennskap med Christian Michelsen. Han fortalte om samarbeidet rundt 1905, om hvordan unionsoppløsningen hadde satt sluttstrek for en prosess som hadde foregått siden 1814. Han roste da også Michelsen for hvordan han hadde loset landet gjennom unionsoppløsningen, og at man hadde klart å få landet gjennom uten krig og blodsutgytelser. Kong Håkon fortsatte med å fortelle om private besøk i Bergen, og avsluttet talen med følgende sitat. Bergen er Christian Michelsens by. Ja, egentlig så burde jeg jo ha lest dette på dansk. Og derfor er det selvfølgelig at denne statue er reist her i denne by som han elsket, og som på sin side hadde ham så kjær. Dette vakre og verdige monument står og skal stå som et stedsværende tegn på landets hengivenhet, beundring og takknemlighet for den stordåd bannerføren fra 1905 øvet i urokkelig tro på landets fremtid. Etter avdukingen så fortsatte høytidelighetene, og det hele ble avsluttet med at veteranene la ned en krans på Christian Michelsens statuen. Det ble laget mange avisreportasjer omkring disse fantastiske Bergensdagene, og jeg har selvfølgelig lyst til å avslutte med et sitat fra en av disse avisene. Det er Bergen Aftenblad som forteller om hvordan dagen har vært. Etter at statuen nå da er avdukket, så skriver avisen: Nå var solen brutt gjennom skylaget, og det glitret i statuens friske bronse. Og på festplassen og i alle gatene rundt festplassen begynte menneskehavet å røre på seg. Langsomt, men sikkert oppløstes den tilsynelatende uløselige floke av tilskuere, mens himmelen klarnet stadig mer av.